President, det krevende for alle å følge med i denne debatten, tror jeg. Posisjonens strategi har vært en ting. Forsøk å hive opp mest mulig referanser til når man har nevnt noe i et eller annet papir, sånn at det høres ut som om man har informert. Problemet er at de 6 linjene som sto i revidert nasjonalbudsjett informerte ikke om disse tekniske tingene som den rapporten har vist oss at var der. Og den revidert nasjonalbudsjett kom etter debatten 17. mai, kom etter vedtakene. Før det så altså det eneste informasjonspunktet regjeringspartiene har å holde seg til, Statoil sin masterplan, som man da selv sto i salen her og avviste var riktig. Da mener jeg at det rimelig grunn til at statsråden burde tatt poenget. Da burde han vært på denne talerstolen og sagt jeg har en samkjøringsrapport som nok stiller noen problemer med dette, som sier at 2014 særs vanskelig, og hvis vi skal gå for 2014-konseptet, som sannsynligvis ikke blir realisert før i 15 eller 16, ja, da ville vi ikke få til noen månelanding, for da var det gammel, kjent teknologi som i så fall måtte brukes. Så har jeg nå lest vedlegget til rapporten, som Trygve Slagsvold Vedum har tatt opp flere ganger, som altså en liste over mulige teknologier for det såkalte short term. Men når man altså i rapporten oppsummerer short term, så sier man at det særs vanskelig å tenke seg 2014, man anslår 2015 til 2016 i hele rapporten. I tillegg så det beskrivelsen av short term, det altså at det da vil påpeke at fullskala renseprosjekt som skal følge en aggressiv plan, ikke i særlig grad kan drive med teknologiutvikling. Og det jo hele begrunnelsen for at vi skal bruke så mye penger, at dette skal være teknologiutvikling. Så til replikkordskiftet tidligere som flere har påpekt. Jeg skal gjerne si at jeg tror ikke man instruerer om rådene, men det ingen tvil om at jeg tror at når man så opptatt av forskjellen på råd og denne samkjøringsrapporten, så det klart at man har gitt beskjed om at man skal understreke når rådene kommet. Og det ingen i denne salen som har forsøkt å si at Gassnova sin råd ikke kom før i vår, men informasjonsrapporten som Stortinget burde visst om, den lå fremme 15. april 2009, og det ingen som kan argumentere bort fra. Og det det som har vært Høyres utgangspunkt for dette mistillitsforslaget. Vi mener at det har vært kritikkverdig den informasjonen vi har fått etter det tidspunktet, men vårt grunnlag for å si at vi vil gå ikke til et kritikkforslag her i salen i dag, men til et mistillitsforslag, det at statsråden satt i denne salen med informasjon på et tidspunkt hvor Stortinget faktisk vedtok å behandle testsenteret, og hvor hele Stortinget var med på å si at dette testsenteret skulle ligge til grunn for teknologivalg og design og annet, når man visste bedre med samme tidsplan.